Vi skal regne ut 9 ganger 0,6. Vi kan skrive det på en annen måte under hverandre. 9 ganger 0,6. Vi skal finne ut hva det lik. Pause videoen og prøv selv først. Det litt lurt. Her et lite tips. 0,6, det det samme som 6 delt på 10. Hvis vi starter med 6, som vi også kan skrive som 6,0, og dele det med 10, så flytter vi komma en plass til venstre. 6 delt på 10 altså 0,6. Flytter komma en plass til venstre. Da kan vi regne ut dette. Vi bruker kunnskap vi vet om ganging og flytting av komma. 9 ganger 0,6 det samme som 9 ganger 6 delt på 10. Vi kan først regne ut 6 delt på 10, men da vi jo tilbake til utgangspunktet med 9 ganger 0,6. Vi kan også si 9 ganger 6 først, og deretter dele det på 10. Og det handler om å flytte komma når vi deler på 10. 9 ganger 6, det kan vi fra den lille gangetabellen, det 54. Det her gir 54. Og nå skal vi dele med 10. Og hva skjedde når vi delte med 10? Det så vi på i sted. Det handler om å flytte komma. Hvert tall har en verdi som 10 ganger så stor som tallet til høyre for seg, og 10 ganger så liten som tallet til venstre for seg. Og derfor blir 54 delt på 10. Skal vi se 54, vi skriver komma 0. Hvis man så deler 54 på 10, så flytter vi komma en plass til venstre. Og da blir det 5,4. Skal vi se. Ja, vi burde ha skrivet delt på 10 her, så klart. 54,0 delt på 10 5,4. Skal skrive det her oppe. 5,4. Og da har vi svaret. 9 ganger 0,6 5,4. Ser vi mønster i dette? Det sånn at når det ett tall bak komma i ett av tallene som skal ganges, så blir det også ett tall bak komma i svaret. Gjelder det generelt, eller var det bare tilfeldig her? Det skal vi komme tilbake til i en senere video. Kan du tenke litt på det? Til neste gang.